til Cardio Move. Mitt navn Kristine, og skal ta dere med på denne timen med masse energi, hvor vi i dag skal jobbe i to arbeidsperioder, hvor hver av arbeidsdelene består av tre låter. Vi skal ha en liten styrkedel imellom og på slutten, sånn at i løpet av disse rett i overkant av 30 minutterne, så skal du få full pakke. Det vil si både kondisjon, vi skal lure inn styrke, og litt stabilitet, litt balanse, hele pakken. Vi skal ha to låter med oppvarming først, så første delen vil kanskje virke litt lenger, da det går egentlig flyt i flyt. Sånn at du skal ha fem låter før vi skal ha første styrkedelen. Og så er det tre nye låter til. Så den første delen, den er litt mer kom i gang, få opp pulsen og kjøre på. Mens den andre delen, den går vi litt over til litt mer sånn partyfaktor. Så da håper jeg du er klar. Da skal jeg sette i gang musikken her. Så får du bare løsne litt opp i skuldra. Still deg godt ned her. Litt avstand mellom føttene. Ankre fotene dine godt ned. Legg inn et lite hopp!
still caught up in a dream. Life will pass me by if I don't open my eyes. So that's why. Yeah.
Bakken. Harvi. Yeah.
Rolig ned.
gulvet som jeg gjør. We will drink drinks in Texas, so we fall in love. Let's go for fun. Now baby, give up. Hold on, keep pushing. Okay.